Hei, hei! Det er jo flott å være tilbake her i studio da, og ja, å kunne prate til deken der hjemme. Det er jo fryktelig tidlig da, men jeg har nå pratet litt med henne Kristoffer. Ja, en faglig rukke, han var jo da så uheldig også. Og ja, ja, hun skadet seg på, ja, ja på skøytebanen. Men ja, det er jo flott det da, men jeg mener det jo var vel ikke akkurat det han... Ja, han ønsker med sesongen, men han sier jo det til meg at han, ja, ja han er jo ved godt mot. Vi har jo da pratet litt med han, ved han, ja, han sier jo det til meg at han, ja, han liker jo ikke akkurat det å være da i, ja, ja, i fokus. Så han, men har jo, vi har jo møtt han og, jeg har jo filmet han litt, så han, du kan jo se det. Ja, kan du ta en titt på hva han driver med. Det er jo flott det her. Ungdommen liker